Takk for det, president. I dette representantforslaget så fremmes det mange forslag som Høyre enten er imot, eller vi mener bør løses gjennom internasjonalt samarbeid, eller som hører hjemme i en større gjennomgang av skattesystemet. Vi stemmer derfor imot forslaget, president. Skatteutvalget la jo frem sin NOU i desember 2022. Vi synes det er beklagelig at finansministeren ikke ønsker å bruke den til å få en helhetlig gjennomgang av skattesystemet, men har lagt det i skuffen. Etter vår oppfatning bør større endringer i skattesystemet gjøres ut fra grundige prosesser og en helhetlig vurdering som ivaretar de grunnleggende prinsipper i skattesystemet, legger til rette for økt verdiskaping og et bærekraftig skattegrunnlag, og også bidrar til forutsigbarhet for folk og næringsliv. Historien til større regjeringer er jo preget av det motsatte, president. Store og brå skatteendringer som er gjennomført stykkevis og delt, og i noen tilfeller med tilbakevirkende kraft. Konsekvensen er jo økt uforutsigbarhet for næringslivet og dermed redusert lønnsomhet og økt risiko for de som ønsker å investere i norske bedrifter og arbeidsplasser. President, det er begrenset tid i et kort innlegg til å kommentere alle forslagene grundig, men jeg vil bare knytte noen kommentarer til enkelte forhold. SV ser ut til å mene at fritaksmetoden primært er til for å unndra skatt. Det er jeg uenig i. Fritaksmetoden har en viktig funksjon for å unngå kjedebeskatning. Det betyr at aksjegevinster og utbytte ikke kommer til beskatning i selskapet, men beskattes når midler tas ut. Det gjør også at midler som står i selskapet og i sin helhet kan benyttes til reinvestering og utvikling av bedriften og arbeidsplassene. Det er verdt å merke seg at skatteutvalget også anbefaler å videreføre fritaksmetoden, og at det vil bidra til forutsigbarhet. President, regjeringen Solberg fjernet arveavgiften i 2014, og det er i dag ikke realisasjonsbeskatning av arv og gave. Det betyr samtidig at det er regler for skattemessig kontinuitet med arv og gaveoverføring, og at eventuell gevinst i sin helhet vil komme til beskatning når eiendelen realiseres av arv eller gavemottaker. Vi mener det er viktig å videreføre dette prinsippet, og at skattlegging skjer ved endelig realisasjon, president. Så det er sånn at skattesystemet er jo basert på en grad av symmetri. Det betyr at skattlegges du for en gevinst eller et overskudd, skal du også ha muligheten til å føre til fradrag, et tap eller et underskudd. Underskudd fra tidligere år skal kunne føres mot fremtidige overskudd. Hvis man begrenser den muligheten til framføring av underskudd, vil det i prinsippet bety en skatteskjerpelse. Vi ser ikke noen grunn til å endre dette prinsippet, president. Helt avslutningsvis vil jeg bare understreke at det er viktig at Norge er en aktiv deltaker i det internasjonale arbeidet for å motvirke uønskede tilpasninger mellom ulike skattesystem og på tvers av land, blant annet gjennom OECD og Inclusive Framework. Effekten av tiltaket er størst når flest mulig land blir enige og innfører de samme prinsippene, president.